Herr Horbers presenterer historien om bæsjen Egil. Rumpehålet åpnet seg, og ut kom bæsjen Egil. Ja, rumpehålet åpnet seg, og ned falt bæsjen Egil. Og med et plask så landet bæsjen Egil i et badekar, og han svømte rundt og latet som at han var en bibliotekar. Dessverre så fløt bæsjen Egil i badekaret til Trump, og dessverre så kom bæsjen Egil fra rumpehålet til Kim. Så da begynte 3. verdenskrig når Melania skulle bade. For hun skyldte på Trump og dasket han i hodet med en spade. Og da ble Trump fucking sur og trykket på alle knappene som han hadde. Dessverre inkluderte det atomknappene, så nå er det bare å si ha det. For nå bombes Haglebu, Bagdad, Oslo, Stockholm, Delhi og Baku. Og nå døde Stig og Jens og Olav og en mongolsk epileptisk havku. Internasjonal stabilitet, det var en løgn. En simpel bæsj kunne ødelegge hele verden på under et døgn. Og det var historien om bæsjen Egil.